Vi skal videre med Tore Vang-Lid. Han er regissør, han er forfatter, og han er i utgangspunktet musiker. Han er kunstnerisk leder for Transitteatret i Bergen, og han er professor i regi ved Kunsthøgskolen i Oslo. Vang-Li har arbeidet med Brecht over mange år og i flere sammenhenger. I 2007 regisserte han den skandinaviske uroppførselen av Bertolt Brecht og Hans Eisels Die Mannshame. Og i 2012 sto han bak en ny rekonstruksjon av Brecht Fatzer-kompleks, hvis jeg uttaler etter feil, så får jeg bare ta. Som ble vist under Festspillene i Bergen og deretter på Nationaltheatret i Oslo. I dag vil Tore Vang-Lid snakke om det å arbeide med Brecht i praksis. Vær så god. Jeg tenker det første jeg må gjøre er å koble opp maskineriet. Skal vi se. Har vi den der før? Først og fremst, tusen takk for invitasjonen. Jeg vet, jeg lurer på, kanskje du skal la den stå i? Jeg kan bruke den, jeg kan komme godt med. Det er mye gitar her og spilling her nå i dag. Åh, så bare tusen takk i nærmest. Så er det den der, nei det gjør jeg ikke. Kan jeg tørre å sette den oppe på det vi gjør nå? Ja? Sånn. Jeg skal først og fremst bare si litt om min, altså jeg tenker kjenn din Brecht. Jeg tenker å begynne litt subjektivt, og si litt om min holdning til Brecht, som har forfølt meg ganske lenge, og som er preget på den ene siden av en fascinasjon, en dyp fascinasjon. Det har vært årevis. Jeg var vel temmelig ung når jeg kom over det brechtianske universet via Tolvskillingsoperaen og en del andre ting. Men på den andre siden et spørsmål som jeg i studietiden i Tyskland oppsummerte på følgende måte. Eller mer et motto, en sånn zur Brauchbarkeit, Bertolt Brecht. Altså, hva kan en bruke han til? Jeg husker at når jeg skrev det som overskrift i et avsnitt, så fikk jeg beskjed om at det var i overkant arrogant og brutalt. Men, og litt lite respektfullt, men til min støtte så er det ikke mer respektløst enn det Brecht selv oppfordrer til. Som ung forfatter og regissør så skriver han et essay «Über experimentelles teater». At målet nå må være, og nå siterer jeg, å behandle de gamle verkene til det gamle teatret utelukkende som material, rein als material som benyttes. Ignorere stilen, glemme forfatteren. Sitat slutt. Når jeg kom tilbake til Bergen etter å ha studert Brecht, Weill og Eislers musikkteater i Berlin tidlig på 2000-tallet, så hadde jeg en samtale med Georg Johannesen i hans leilighet på Nygårdshøyden. Og jeg sa til han, du som har levd i Sund, Georg, hva er det som gjør at norsk teater har så mye imot akademisk tenkning? Og så så han på meg, og så sa han, ikke gjør det så jævlig vanskelig, de har ikke noe imot akademisk tenkning, norsk teater har noe imot tenkning overhovedet. Og, altså det er jo snakket om å være arrogant, men jeg har tenkt i ettertid at han langt på vei hadde rett, spesielt om vi ser bakover fra 1990-tallet. At tanken om et filosofisk, et kritisk, et sosiologisk teater var så godt som ikke eksisterende. I et norsk teater som hadde den psykologiske realismen og den til grunnliggende, ofte ubevisste ideologi som sin forutsetning og som sin forforventning. For er det en ting som skiller Bertolt Brecht fra en slik tradisjon, så er det den genuine tiltroen til kunsten generelt og til teatret spesielt, nettopp som kritisk, filosofisk, ja, jeg vil si aktør, medium. Altså en ukuelig optimisme på vegne av teater som noe mer enn borgerlige lystspill, som noe mer enn tårevåte tragedier, som noe mer enn psykologisk realisme,
med et sentimentalt innhold eller tema om krig og nød. Og her er vi ved det første kjernepunktet i forståelsen av Brecht. Et punkt som jeg har argumentert kraftig for i flere sammenhenger, og som også ble et kjernepunkt i min egen Brecht-forskning, og som sender oss hodestups inn i spørsmålet om dramaturgi og dramaturgisk praksis. For Brecht så finnes det ikke et teater utenfor det politisk-ideologiske. Det finnes altså ikke et upolitisk teater, en upolitisk kunst. Det som derimot finnes er et ubevisst politisk teater. Altså et teater som i hele sin organisering, sin tenkemåte og sin dramaturgiske teknikk forteller seg selv og sitt publikum at virkeligheten grunnleggende sett ikke lar seg forandre. Som har som undertekst at mennesket bare i liten grad er handlet i sine egne liv, aktører i sin egen politikk. Til og med forestillinger, fortellinger og utstillinger som ønsker å gjøre det motsatte, sitter på mange måter i et sånt perspektiv fort i klisteret, fordi de ifølge Brecht ikke evner å se hvordan selve måten å tenke kunst på, og måten å organisere kunst på, allerede forteller det motsatte av det politisk revolusjonære innholdet. I sin samtid så rammer dette for eksempel naturalistiske forsøk på å fremstille den tyske arbeiderklassens lidelser. Et godt eksempel er Gerhard Hauptmann, tyske dramatikeren, og hans forsøk på å løfte frem de laveste i samfunnet, veverne, de undertrykte. Og herfra kritiserer han også visse typer dokumentariske prosjekter og strategier, der for eksempel Første verdenskrigs gru og lidelse og nød kunne og ble forsøkt formidlet, eller det vil si representert uformidlet gjennom filmatiske montasjer og gjennom fotografier i teatret. Det er sikkert, for de som var her forrige gang, så tipper jeg at det ble diskutert forholdet mellom Bertolt Brecht og Erwin Piscator, for eksempel. Så der ligger det et typisk eksempel på en veldig sånn raffinert brechtiansk kritikk av et politisk teater i hans egen samtid, som tror at det kan nærme seg virkeligheten uformidlet. Men argumentet rammer ikke bare samtidens kunst, men over egen. Når Nationaltheatret for eksempel nå revitaliserer britiske Sarah Kane's In Your Face-estetikk fra 1990-tallet, der målet er en kompromissløs, autentisk, usminket gjengivelse av verdens ulykkelige, slår kanskje, jeg bare sier kanskje, Brechts argument inn og blir relevant på ny. Et sted skriver han. Den som bare beskriver en sten som faller til jorden, har enda ikke forstått falllovene. Mot et teater som dyrker det naturalistiske sjokket, beskrivelsene, blodet og volden, kunne en med Brecht ha sagt at en som beskriver, eller kun beskriver, Jønkiens overdose og fall, har enda ikke forstått hvorfor dette kan skje, hvilket samfunn, hvilken strukturell økonomisk vold som gjør disse fallene mulig. Like lite vil en tårevåt innlevelse i en ulykkelig skjebne være ensbetydende med et aktivt politisk forsøk på å hjelpe de ulykkelige ut av ulykken. Teaterpublikummet henger fra seg hjernen sammen med hatten i garderoben, skriver den unge og polemiske Bertolt Brecht, og skjerper sin diagnose av et teater som hele tiden produserer politikk, men uten selv å vite det. Det motivet der har jeg sett mye mer nå i senere tid. Det er spesielt rundt filmatiseringen av 12-skillingsoperaen rundt begynnelsen av 1930-tallet, der dette kommer opp. Det er bare ikke mer og mer å oppleve at det selve apparatet, teaterapparaturet, organiseringen, som gjør det politiske umulig, og som reinsetter en politikk, som til og med institusjonen selv forsøker å kvitte seg med. Det er en utrolig original tanke på et veldig tidlig tidspunkt. Nok om det. Men denne kritikken rammer like mye vår samtid, ja, til og med våre oppsetninger av nettopp Bertolt Brecht sin dramatikk. En oppsetning av Mor Courage på en av våre største scener tok for noen år siden mål av seg å skrelle bort det filosofiske, det tunge, det på en måte motstandstunge til fordel nettopp for det dramatiske. Kraftige kutt og godt metall i musicalform skulle på en måte forløse Brechts tørre teater og Paul Dessaus enda tørrere og ironiske musikalske sats.
Det interessant dette, fordi det ikke egentlig handler om politikk eller politisk versus upolitisk kunst. Det handler heller ikke nødvendigvis om høyre versus venstre politikk i kunsten, eller om borgerlighet versus sosialisme. For når jeg ser Brechts utgangspunkt som et stadig pågående gateslag mot nettopp samtidens naturalisme, og jeg tror det veldig vanskelig å forstå eller jobbe med Brecht uten å forstå den dialogen med det naturalistiske prosjektet i sin egen samtid, så er det veldig mange måter, på veldig mange måter et gateslag eller en kamp med ideologiske meningsfeller, ikke kun med motstandere. Et godt eksempel er naturalisten og sosialisten Arno Holz, som formulerer naturalismens nådeløse prosjekt på følgende bevisst ukunstneriske måte. K er lik N pluss X. Kunst er lik natur pluss X, og det gjelder å gjøre X så liten som mulig. Altså slik at formelen kan ideelt sett være kunst er lik natur. Et av Brechts aller viktigste bidrag, sånn som jeg ser det, er for det første å peke på og diagnostisere det paradoksale i en sånn tankegang. Og så komme med en rekke alternativer for nettopp et politisk, et kritisk teater. Altså dramaturgisk-terapeutiske løsningsforslag, kunne jeg sagt. Så en har på en måte en diagnostisk perspektiv på den andre siden, en diagnose av kunsten og kunstformene i, som en del av samfunnsformene. Og på den andre siden, terapeutiske løsningsforslag. For som han skriver i et upublisert en tekst som ble publisert på 1970-tallet. Det nye teatret, andre steder sier han det filosofiske, andre steder det antinaturalistiske, andre steder sier han det sosiologiske teatret, er ganske enkelt et menneskenes teater, hvor menneskene har begynt å hjelpe seg selv. Altså må det finnes et teater der menneskene ikke hjelper seg selv. Så der ligger hele tiden den spenningsnivået. Så det er altså litt polemisk og kaldt for Brechts diagnose. Jeg har lyst til å vie resten av minuttene mine til det. Og han spør med Lenin hva må gjøres. Og i motsetning til Lenin, så er svarene hans langt mindre entydige. Og over skrivebordet, der vi allerede hørt noe, hadde han et motto, mest sannsynlig forfattet av nettopp Vladimir Lenin, «Die Wahrheit ist konkret». Sannheten er konkret som en påminnelse i arbeidet, i skrivearbeidet. Jeg tenkte at jeg ikke skulle snakke hele tiden, men prøve å høre på et lite, nesten litt banalt eksempel apropos det. Dette er en melodi som dere har hørt før. Ganske så sikkert. Jeg skulle håpe at du skulle høre. Denne gangen er det altså Bertolt Brecht selv som synger. For det gjorde han ofte, og gjerne han spilte gitar. Und der Heibisch, der hat Zähne, und die trägt im Gesicht, und Mechister hat ein Messer. Das Messer sieht man nicht an dem schönen blauen Sonntag. Det var altså Bertolt Brecht. Det er mye å si om det. Han kunne sikkert snakket hele kvelden bare om det eksempelet der. Måten han fraserer på, måten han ligger bittelitt i opposisjon til akkompagnementet på, måten teksten på den måten skyves i forgrunnen, og spenningen skjer. Men det var noe annet jeg hadde tenkt på, der jeg ville vise dere. Altså, i nesten alle sammenhenger når man hører den, jeg vil nesten si låten, det man kunne si, 1928, 14. august, Schiffbauer en dam hadde dette premiere, er jo at en hører det nærmest, det var det her gitaren kom inn, at en hører det nærmest som en spilt på denne måten skifter toner ikke sant? Det er det en hører, og det er veldig mange som, den er jo repetert i det uendelige, det er jo blitt en, rett og slett en landeplage, men det er ikke det som skjer. I det som skjer hos Kurt Weill er dette.
Nå skal vi se. Skjer det noe? Hvis det ikke skjer det, så skal jeg spille det med deg. Se der, ja. Se på den der. Det bassen. Ikke sant? Her har komplimentet. Nå dette en gitar. Det greit. Det tror jeg. Men det som interessant, det skjer der. Fordi, jeg tror det mulig å høre det. Og det en ganske vesentlig liten detalj. Altså, igjen, en sier, for eksempel David Bowie, ville si da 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 da. Men hos Kurt Weill er det sånn. Da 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 da. Hørte dere forskjellen? Den skjer der. For her skjer det på godt norsk en real feil. Bassen vil ikke videre, mens akkorden flytter seg. Sånn at du får en spenn mellom akkorden og bevegelsen i bassen. Jeg gjentar det en gang til. Altså, da, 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 da. Det hadde en strøke på musikkonservatoriet først. Men og virkningen der er at det oppleves som noe har skjedd. Jeg tror at i det lille eksempelet der, så ligger det veldig, veldig mye av en estetikk, en brechtiansk måte å tenke på, som nærmer seg begrepet om forfremdung. Ikke som et teaterbegrep, men også som et fenomen i musikken. Og kanskje det nettopp det som en inngang til det begrepet. Altså, hvis jeg nå... Her var jeg. Hvis jeg... Altså, ingenting er blitt mer feilinterpretert, tror jeg. Jo, det er litt voldsomt å si. Men når det gjelder Brecht, en Brecht verdensberømte begrep om forfremdung. Jeg har sett skuespillere på norske scener som maler seg hvite i ansiktet og setter på seg røde klovneneser for å skape distanse til publikum. Senest for en uke siden så leste jeg kronikker i Bergens Tidende, en kronikk, som mente at det finnes klare regler for hva som er ekte forfremdungsteknikker på en kunstscene. En slags forfremdungens ABC. Skrevet ned korrekt en gang for alle, og forvaltet med jernhard nødvendighet av Berliner Ensemble. Derfor ble det avgjørende for meg å oppdage nettopp en sånn liten figur. Ikke hos Brecht, men hos Kurt Weill. Et lite, men avgjørende dramaturgisk grep, ikke på scenen, ikke i teksten, men i musikken på aller enkleste nivå. Den bassgangen som ikke vil være med der den skal. Altså en slags bassgang som motsetter seg sin egen fremdrift. Spørsmålet er, hva skjer her, eller bedre, hva kan ha skjedd? Tore, kom gjerne inn. Hva kan ha skjedd akkurat på dette stedet 14.08.1928 på det borgerlige, private komedieteatret ved Schiffbauer Damm i Berlin, der Brecht og Weills tolvskillingsopera hadde premiere? For det første, dette vi hørte nå var jo spilt på et trøorgel. Det betyr at det visuelle aspektet med instrumentet blir fremhevende. Altså, trøorgelet, klangen, visualiteten blir synlig i rommet i en kontekst der et sånt instrument ikke skulle være. Husk at Kurt Weill på det tidspunktet var en av samtidens mest fremstormende unge avantgarde-komponister. Så han har umiddelbart en slags underlig montasje mellom forventning til rom og objektet i rommet. Så kommer klangen selvfølgelig, så kommer plasseringen først. Det lave versus det høye. Det er noe selvsagt og automatisert som altså obstrueres her, og det er akkurat det som skjer i denne lille takten. Ikke sant? Fordi at hvis en tenker på den musikalske formen litt som en slags måte å oppleve verden på, en slags samfunnsform, som alle kan det der, den skal gå dit. Men når han plutselig ikke vil dit, så opplever han at noe som var naturlig, selvfølgelig, nærmest som en refleks, motsetter seg, fremstår som kunstig, fremstår som konstruert på innsiden av musikken. Det er det øyeblikket, tror jeg, det er noe av det viktigste ved det forfremdungsbegrepet til Brecht treffer frem, nemlig forholdet mellom musikk, mellom kunstform og samfunnsform,
livsform. Han bruker et fantastisk fint eksempel en gang, som ikke har noe med musikk å gjøre, om opplevelsen av bombenetter i en krigszone. Der det er først, altså etter regelmessige netter i tilfluktsrommet, med jevne fall av dramatiske bomber, så er det et øyeblikk der bombene ikke faller. Da skjer det noe. Det er i fraværet av regelmessigheten, at regelmessigheten blir synlig. Det er et begrep, det er et fenomen Brecht selv kobler til forfremdung, og som jeg tror er fullt mulig å koble direkte inn til et sånt lite øyeblikk på innsiden av det enkleste eksempelet i det enkleste verket, Tolkingsoperaen. Altså, dette fremmedgjorte ligger ikke bare i innholdet i et kunstverk, men i selve formen, i forventningen til en dramaturgi, der formens nødvendighet og regelmessighet, i dette tilfellet altså denne gående bassen, utsier noe om vår oppfattelse av virkelighetens prosesser som noe nødvendig og regelmessig. Form, skrev Adorno, filosofen, er nediset innhold. Og det er nettopp formen, kunstformen, som samfunnsformer Brecht utfordrer med sitt konsept om forfremdung. Derfor er forfremdung først og fremst en dramaturgisk strategi tilgjengelig for de ulike kunstartene, apropos dette prosjektet som vi har gående her, og de ulike kunstartenes relasjon til hverandre. Et helt sentralt begrep for Brecht senere blir begrepet om gegenseitige forfremdungen, altså gjensidig underliggjøring og i forholdet mellom kunstartene. Herfra kan han for eksempel som regissør i scenesette teater i en boksering, sporten og teatret. Og herfra kan han la skuespillere stoppe midt i en tilsynelatende naturlig dialogisk flyt. Han kan gjenta en hilsegest tre ganger etter hverandre. Ikke sant? Han kan la ett instrument ødelegge for det andre. Han kan la bassen motsi akkorden. Han kan konfrontere teksten eller språklige og visuelle bilder, punktere de med språklige, uhørte sammenstillinger. I stykket Ball, som vi har nevnt tidligere, som du nevnte der i sted, så er det en passasje som på norsk kan oversettes som noe sånn: «Jeg kan se himmelen over dere, fyllesvin.» Altså, igjen, oppbyggingen av en forventning av et bilde om himmelen og fyllik eller fyllesvin, som det andre leddet i montasjen. Altså en slags montasjeteknikk med en link rett inn i det lille gitarelementet en hørte der. I Tolkingsoperaen synges det en liebeslied i et bordell, og de elskende sammenligner den vakre månen på natthimmelen med den avrundende vakre formen av en mynt. Men, og med Bertolt Brecht er det alltid et menn som skal bringe oss videre i den musikkdramaturgiske forsøket på å realisere hans kritiske sosiologiske data. For triumfen med Dreigårdsen-Oper hadde for den unge dramatikeren og regissøren en foruroligende bismak. Ønsket om å lage en ny politisk scenekunst, et radikalt angrep på et borgerlig festpublikum, hadde selv latt seg resirkulere som kulinarisk nytelse, som gefundnes fresten nettopp for et sånt publikum. Så i ideen om lærestykket, lå allerede modellen til en overskridelse av Tolkingsoperaens problem. Med ordet lærestykke tror jeg ganske visst som en bevisst provokasjon mot en romantisk, ekspressiv kunstarv, spisset Brecht oppfattelsen av et teater som reell diskusjon eller samtale, heller enn representasjon. Som sosiologisk samspill, heller enn naturalistisk spill. Sporene er mange, men peker i en retning. Nemlig mot et langt mer radikalt tenkt teater. Et teater prinsipielt sett uten publikum. Det vil si et teater der publikum prinsipielt er både deltakere og tilskuere. Et teater som skulle i tett dialog med det arbeidende publikummet. Arbeiderklassepublikummet. Et sentralt spor her er det Ja-saga. Igjen med musikk av Kurt Weill. Og utarbeidet i samarbeid med gymnasieelever fra Berlin. Et annet minst like viktig er Lindbergflygningen, lansert av Brecht og komponisten Paul Hindemith som en ny scenemusikalsk sjanger under samtidsmusikkfestivalen i Sør-Tyskland i Baden-Baden i 1929. Her er litt av det som skjedde denne veldig varme dagen i slutten av juli 1929. Det var en festival for på en måte avantgarden i europeisk kunstliv. En ganske høyt
akademisk, tung, borgerlig setting den gangen. Det hadde vært pause, det var fryktelig varmt. Publikum kom inn igjen i noe som lignet på en gymsal. Der satt orkestret synlig og transparent som en del av det scenografiske oppsettet. Tenk på tradisjonen med orkestergraver. Her var orkestret på scenen. Et flyvrak på den ene siden av podiet ble frankert av en radio på den andre. Forfatteren Brecht og komponisten Hindemith, de sitter side om side på en pult som er vendt frontalt mot konsertpublikummet. Notene visualiseres på en skjerm i bakgrunnen som store, sånne barnslige noter. Som man kunne. Og når dirigenten slår opp til orkestret, så slår han opp til allsang og så dirigerer publikum. Over publikum hadde Bertolt Brecht hengt opp et svært plakat som han hadde tegnet selv, sier ryktet, der det sto «Besser musik machen als musik hören». Bedre å musisere, lage musikk, selv enn å lytte til musikk. Det er en temmelig heftig ting å gjøre i et konsert, i en liksom høyborgerlig kunstsetting. Men han gir seg ikke med dette. Og nå nærmer jeg meg min egen praksis med Brecht, både som regissør og oversetter. Se her. Nå bør det jo virke. Skal vi se. Ser dere den? Skal vi se. Dette er den første siden. Og nå tangerer jeg din utmerkete startpunkt der. Dette er den første siden av det man inntil nylig antok som et nok et teaterstykke av Bertolt Brecht. Sammen med Transteater Bergen så satt jeg med for å rekonstruere dette sagnomsuste stykket, først for festspillet i Bergen i 2007, og så for festspillene i Salzburg året etter. I de masnamene, som kan oversettes som forholdsregel, men det kan også oversettes som tiltaket. Det kan til og med, tror jeg, omskrives med avgjørelsen. Stiller fire hjemvendte agitatorer seg selv for retten. Gjennom et livsfarlig illegalt oppdrag i den kinesiske byen Mukden har de arbeidet undercover for en kommunistisk revolusjon. I stykkets første setning så hylles agitatorene for et vellykket utført oppdrag, men de motsetter seg hyllesten. De stopper og ber koret dømme. En kamerat er død, de har tatt livet av ham, og de ber om at det tar stilling til det som har skjedd. I diskusjonen som følger så blir grunnleggende politiske dilemmaer aksentuert. Individets rolle i kollektivet, spontan inngripen versus tålmodighet og strategisk avveining, typisk leninistiske problemer. Hvilke krav stilles det til enkeltmennesker som gjennomfører eller søker å gjennomføre store politiske endringer? Kan medlidenheten med en person rettferdiggjøres dersom det fører til undergangen for mange? Hva må den offre som bestemmer seg for å agere politisk? Handlingen spisser seg i en umulig situasjon, et knipetak uten fluktrute. Den unge kameraten setter det illegale arbeidet i en akutt fare. For at de fire skal kunne overleve den politiske kampen, og den politiske kampen fortsetter, så velger den unge kameraten å la seg skyte. Og arbeidet er vellykket. Konklusjonen er at arbeidet derigjennom er vellykket. Her skjer det umiddelbart to fundamentale angrep. Det ene kommer før ufraførelsen, det andre som en serie av angrep kommer umiddelbart etter. For det første så skjer det en diktnerisk fin ting. For den samme juryen som Brecht hadde presentert Lindbergfly for året før, de ber om å få se manuset til dette, eller teksten til Brecht, og han får den tilbake med en vurdering, avslag, og vurderingen er formale mindreverdigheter i teksten. Så stykket avvises på tekstnivå. Tilsvarende etter forestillingen så angripes, og der er Brecht veldig skuffet, for stykket angripes både fra det politiske høyre, selvfølgelig det ekstreme politiske høyre avviser det ekstremt, men også fra de han hadde trodd skulle ta det til seg, nemlig en del av kommunistbevegelsen. For de ene er det ren kommunistisk propaganda, for de andre er det for pessimistisk og mørkt. Men, og her kommer en hypotese, jeg har forsøkt å forfølge den på mange måter. Først,
De Marsnamme nettopp ikke et teaterstykke av Bertolt Brecht. Og det skjønte vi tidlig når vi fikk, etter mye tautrekking om rettighetene, fikk det store manuskriptet fra Wien. For det vi fikk var dette. Det den samme siden som dere så i sted. Så dette de Marsnamme. Sånn det håndskrevne partituret. Et svært massivt partitur skrevet for sangere, korister, blåseorkester, stemmer, en stjernetenor, en underlig besetning av ulike typer kunstnergrupper i teatret og i musikken. Det som skjer her, det at nettopp det at dette materialet, og det setter på en måte det begrepet om litterære mindreverdigheter i perspektiv, og jeg tror kanskje at det tangerer noen problemstillinger knyttet til de tekstene som du sier i sted, fordi at de diktene, de inngår i partituret. Dette dette sier noe om arbeidsmåten i teatret, for dette stykket her er et underlig musikkteatralt, musikkdramaturgisk arbeid som blir utarbeidet tekst, scene for scene, ord for ord, nærmest musikk, scene i et kollektiv som arbeidet fra klokken 9 om morgenen til klokken 1 om formiddagen eller om ettermiddagen, hver eneste dag over en lengre periode. Den bestod av Bertolt Brecht, Hans Eisler og Zlatan Dudov, regissøren. Så det også et forsøk på andre måten å arbeide med kunst på. Hans Eisler kalte dette flere ganger for gemeinschaftsteater. Altså et slags samfunns- eller fellesskapsteater. Ikke et teaterstykke av Bertolt Brecht. Det er viktig på mange måter, men en av grunnene til at det er så viktig, tror jeg, det også at det kan imøtekomme litt av den kritikken som kom. Fordi at i etterkant så har denne teksten av Bertolt Brecht blitt lest nettopp som et forsvar for Moskva-prosessene. Den har blitt lest som et stalinistisk verk. Det som en ikke ser da, eller kanskje bedre ikke høre, er at det ikke er teksten som begynner dette stykket. Det er orkestret som begynner dette stykket. Og når de begynner, så begynner de ikke som en hyllest, som de kan virke som i teksten. Men de begynner i moll, og de begynner med en henspeiling til Matteus-personen av Johann Sebastian Bach. Og for de som kjenner den, så beskriver han Jesus og lidelsen, altså påskeevangeliet. Det er en veldig viktig ting, sånn at orkester og tekst er ikke nødvendigvis samkjørt og ikke samstemt i dette, så det oppstår en indre splid, apropos denne gitargrepet som jeg viste i sted, bare nå i et enormt mye større format og med mye større alvor, naturlig nok, så står koret ofte opp mot orkestret. Musikken til de diktene du leste i sted tar stilling til tekstene på en måte som Brecht har visst om når han skrev dem. Altså et planlagt dramaturgisk angrepspunkt. Flere steder i det verket skjer det. Vi har ikke tid til å gå inn på alle, men kanskje litt. Hvor mye tid er det igjen? Har jeg noen minutter? Her kommer åpningen. Det er vel kanskje å si at, og da skal jeg nærme meg en slags midlertidig konklusjon i alle fall, at noe av problemet med den uroførelsen i 1930 var at Bertolt Brecht ikke gjennomførte konseptet sitt 100%. Husk, tanken med dette var, med grunnleggen med tanken var, at det var ikke sånn at noen skulle spille de fire agitatorene, og noen skulle synge i koret. Tanken var at de skulle bytte. Altså ideelt sett at alle skulle kunne spille alt. Sånn at alle i dette rommet delte de forskjellige rollene på ulik måte i løpet av en prosess. Det gjør noe med det politiske. Så dette er ikke et litterært arbeid, dette er et performativt arbeid, en instruks for hvordan en kan arbeide i teatret som et gemeinskapsprosjekt, med sang, med orkester og så videre. Men Brecht gjorde ikke det. De satt koret som dere sitter nå, orkestret satt her, og skuespillerne satt her oppe. Det gjorde det vanskeligere. Jeg tror det hadde med tidsnød å gjøre, men det gjorde det vanskeligere. Og da er spørsmålet, hvis en skal gjøre en sånn ting nå, hva gjør en da? En mulighet er å prøve å endre det. Det forsøkte vi,
om det vellykket eller ikke for andre vurdere, men her i alle fall åpningen, akkurat den samme siden som dere har sett, ser sånn ut, og høres sånn ut, skal vi se. On the countdown, from 3, 2, wait for the light, 1, and... Det, var, det er akkurat det samme som dere så i tekst og i partitur her i oppføringen. Et lite eksempel på noen andre scener fra det stedet. Det som er så fint med det verket, det er at det tar i bruk absolutt alle musikalsk mulige tilgjengelige tenke- og arbeidsformer. Det er veldig åpent i måten å jobbe på. Det arbeider grunnleggende med talekor, det arbeider med opera-aria, det arbeider med arbeiderkor, jargong, det arbeidet med tolvtonemusikk. Det er altså et oppkomme av strategier, og det er illustrerende, tror jeg, at Bertolt Brecht og Hans Eisler gjorde to ting. For det første ila de det et oppføringsforbud som varte helt opp til vår tid. For det andre sier Brecht like før han dør at fremtidens teater ligger å finne i de masnamene. Der ser han fremtidens teater, og hvorfor han forbyr det, det er en enorm stor diskusjon. Det kan jeg bare spekulere i, og det er det veldig mange som har gjort. Her i alle fall som kinesere til å begynne nok det. Fire menn og en kvinne. For å drive opplysning og for å støtte de kinesiske arbeiderne. For å bringe de uvitende kunnskap om sin situasjon, klassebevissthet til de undertrykte, og revolusjonens erfaring til de som allerede var klassebevisst.
Det var et eksempel fra de masnamme, altså en oppføring. Jeg hadde en liten sluttappell, den skal jeg ikke holde nå. Det får bli det. Takk for meg. Altså, det var bare en liten siste advarsel til alle kommende brechtianere. Altså, etter å ha holdt på med dette en stund og regissert Brecht og de masnamme og så videre, så skrev jeg litt om forholdet til Brecht som et møte med en aldrende motstander i bokseringen. Og det er nettopp det jeg mener. For det er som en produktiv samtalepartner, ja, til og med som en motstander, at Brecht blir til noe mer, noe annet enn en gammel diktatorisk guru. Og brechtiansk blir mer enn gamle, stivnede forestillinger om hva som er Brecht og ikke Brecht. Jeg våger en påstand at ingen som snakker på autopilot om ekte eller uekte Brecht kan noensinne være i stand til å videreføre det prosjektet som Brecht så kløktig sjøsatte på framtidens politiske teater, nemlig evnen og viljen til å reflektere selvstendig og kompromissløst om det er i teatret eller om det er i samtalen om kunst. Sånn her. Det var det.